at svenskene med all sin velkjente formelle nøyaktighet skulle ha mindre omfattende og mindre presise data om innvandring og integrering enn vi har i Norge, forundrer meg. Det stemmer da heller ikke ser ut til nå. Det som imidlertid stemmer, og som egentlig har vist lenge, er at svenskene er meget forsiktige med å la sensitiv informasjon tilflytte allmennheten. Som jeg har vært inne på i flere videoer, er den svenske eliten, politisk og kulturelt, svært elitistisk, en elite som i høy grad omgås hverandre, og som tydeligvis har lav grad av tro på at den svenske gemene hopen skal tåle å få detaljert informasjon om viktige innvandrings- og integreringsspørsmål. Av en eller annen grunn kom det for en dag for et par år siden at Sverige lå på Europa-toppen i anmeldte voldtekter per innbygger, og som nummer to på verdensbasis etter Lesotho i det sørlige Afrika. Pressen kom raskt med svar om at den høye relative antallene sikkert skyldtes at tilbøyeligheten til å rapportere slike tilfeller er spesielt stor i Sverige, uten at det ble redegjort for hvordan en slik tilbøyelighet skulle være svært mye større enn eksempelvis i Norge og Danmark. Siden forsvant debatten, og ingenting er ytterligere gjort for å informere allmennheten om et meget alvorlig spørsmål. Det kan godt tenkes at forskjellen i hyppighet av voldtekt mellom de nordiske landene skyldes tilfelligheter i de angjeldende årene, eller signifikante forskjeller i rapporteringspraksis. Poenget mitt her er at det ikke ønskes debatt, og at de konkrete tallene tilbakeholdes. De omtalte tallene kom fram i en FN-rapport, og ikke en spesifikk svensk rapport. God statistikk om samfunnsutviklingen er viktig for beslutningstagerne som skal utforme politikken, men kanskje enda viktigere for folk flest som skal velge hvem som skal være beslutningstagere. Jeg gjentar hva jeg har sagt tidligere. Jo mer bevisst myndigheter og elite holder tilbake opplysninger om sensitive forhold, desto verre tror folk flest at virkeligheten er. Er svenskene feige? Ja, litt. Om Sverigedemokraterna kommer til å vokse ytterligere? Helt sikkert.